start trekker Lyngdal borte som åpningskamp i cupen. Stefan Berlin setter oppskriftsmessig inn Starts første mål etter 23 minutter. Like før halvtimen følges Tom Berhus inn i straffefeltet. Stefan Berlin er sikkerheten selv og setter inn sitt andre. Lyngdal pynter på resultatet i andre omgang ved Raymond Hofstetter, men et sykdomsherjet Start avanserer til andre runde og trekker fram Larvik som motstander. Truls Are Jakobsen skårer på hjørnespark og fram Larvik holder Start til 1-1 til en halvtime gjenstår av kampen. Men Alex Valencias lange frispark som går direkte i mål fører bortelaget til tredje runde. Og der venter Mandalskameratene til et vaskeekte sørlandsoppgjør med Åge Hareide og Stig Inge Bjørneby som aktive tilskuere. Kristoffer Hestad nikker inn ledermålet på Kristiansand stadion. Alex Valencia øker deretter til 2-0 på denne måten. Før Tor Henning Hamre reduserer for de grønne, noe som hjelper lite. Start vinner og er i åttedelsfinale. Der venter Vålerenga i det som ble et av de mest dramatiske og severdige oppgjørene i norsk fotball 2005. Vålerenga i sine vanlige blå drakter, Start i gult. Vålerenga fra venstre mot høyre i den første omgangen. Og hvilken stemning det er på stadion. Ja, det er fotballstemning til 1000 her på Sørlandet. De møter opp i stort antall. Og Start har jo for vane vært veldig god midt på sommeren. Det er jo derfra uttrykket makrellfotball stemmer fra. En fryktelig god periode i sommer. Så kom det uttrykket makrellfotballen fra. Vi tok oss en fiskemiddag på Bryggeistad, vi og Frodo. Da, makrellen den kom på den ene tallerken etter den andre. For å se om startgutta kan levere makrellfotball ute på banen. Start som topper tippeligaen. 6 poeng foran Vålerenga. Lite artig poeng er jo at disse to lagene her aldri har møtt hverandre i cupspill før. Noen gang. Overraskende å se Start spille såpass mye langt som de gjør her i åpningen. Fyvisen tid til å rettvende seg. Og det er en strålende pasning bort til Hulsker som er onside. Bernt Hulsker alene med høyre. Og så setter Bernt Hulsker en kontrollert i mål. Og der var det store hull i Start-forsvaret. Skåringen til VIF. Start hadde sendt opp Marius Jonsson, Steinar Pedersen, Bård Borgåsen på den lange frispark-varianten. Hadde ikke rukket å komme seg tilbake skikkelig. Det er Ellersen som er uheldig og header den ut til Valencia. Innlegg gjennom hele feltet, og Hestad klarer ikke å stokke beina. En enorm startmulighet. En liten mulighet. Hestad trodde nok ikke at ballen ville nå ham. Den VIF-spiller der inne som bomber på ball. Vi ser den på ny. Det er faktisk Muri som bommer på sin klarering, og ballen kommer frem til Hestad, men den kommer så overrasket at han får ikke para beina. Her kommer Start med Berlin, som prøver å lobbe Parason, og det er ikke noe dårlig forsøk. Overhovedet ikke. Berlin gjør det ganske enkelt. Prøver å curle den over og opp til siden for Parason. Er veldig nær ved å lykkes. Artig avslutning. Ser vi den i reprise. Og den er der, det er vilje bak den. Man ønsker at ballen skal køles inn oppi det lengste hjørnet til Arason. Men så er han litt unøyaktig. Eller litt uheldig om man kan se det på den måten. Ballen stryker tverleggeren til Arason. Ny lang ball mot Berlin som lager trøbbel for Vålerenga forsvaret gang på gang. Valencia mot Tove. Valencia skyter i det nærmeste hjørnet. Arason gir en retur, men fanger ballen. Måtte se ballen ligge og vippe litt mellom hendene sine der, Arason. Lurt skudd mellom føttene på Wæhler. Men returen er ikke så dårlig at startspillerne får snappe opp den. Får kontroll til slutt over situasjonen, Arason. Skal ballen slås knallhardt mot mål fra Christian Grindheim. Her da, Muri er oppe og stanger den i mål, men er vinket for offside. Det er vinket for offside. Den skal bli interessant å se en gang til. Det var en god avslutning av Muri. Ikke minst skal det bli interessant å se forsvarsspillet til Start i denne ledningen der. Her kommer Muri er definitivt ikke offside. Muri er 5 meter onside i det ballen går. 10 minutter gjenstår av den første omgangen. 1-0 til VIF mot Start. Skåring av Bernt Hulsker. Hjørnespark fra Valencia mot den første stolpen. Og her da, Hardarson, har du hele målet å skyte på. Det er Håvi som redder på streken for Vålerengen. Nei, Iversen. Iversen er det i anskyld. Det er spørsmålet om ikke Arason
likevel hadde tatt den avslutningen. Og så går Berlin I sandgropa. Men han en stadig trussel mot Werler og Muri med sin enorme hurtighet. Ser vi Werler må takle Berlin som setter ny personlig rekord med 2,20. I tre steg. Det mulig. Ah, så glipper han ballen Pedersen. Og dermed så sier Tommy Skjerven at den første omgangen over. Kommer en ny variant ut på kant til Valencia. Så slår inn. Og her da. Så går den til side for mål. Den så hele stadion I nettet. Det Stefan Berlin, svensken. Vålinga ventet et langt frispark. Og så kommer start med en innøvd variant som nære ved å lykkes. Vi ser om han har evne til å skru den over muren nå I lengste hjørne for Kenneth Høie da. Den evnen har Ishizaki. Spørs bare om han treffer her. Ishizaki over muren, og der står en startspiller redde på streken. De visste tydeligvis hva som kom der start. Var det kaptein Haaland som var rutinert nok til å gå inn der og hette den ballen ut? Atle Roa Haaland avverger scoring for VIF. Ah, det spørs om det kombinasjon av Kenneth Høie og Atle Roa Haaland. Men det helt tydelig at Start var klar over Ishizakis ferdigheter. Og det var nære på for Vålerengen. Bytte hos Start. Johanne Sardarsson går ut, og Ben Wright kommer innpå. Kommer seg forbi Berre. Her da Hestad skal det klinke til på første berøring. Ja, det gjør han, men der viser Arason klassen. Glitrende skudd fra Hestad. Får all verdens tid til å lade høyre slegge og si. Men Arason oppe under tverleggeren og får fiste den over. Klassespill fra begge to. Akkurat dette jo Arasons sterke side. Han fabelaktig til å stoppe skudd. Bruker den høyre armen. Kommer desidert høyeste med den høyre armen. På den måten han gjør det der. Helt perfekt. Det var en ordentlig druser av Hestad. Ja, det gøy å se når spillere tør å avslutte utenfor 16-meteren. Så det moro å se når keeperne flyr sånn som det gjennom luften. Start har hatt en haug med slike dødballer I nærheten av VIFs 16 meter. Se hva som skjer her. Over alle, og hvor dette ballen ned. Situasjon. Start setter et enormt trykk på VIF inn I feltet. Klarer vinner første ball, andre ball, tredje ball. Ball blir slått inn I feltet, og Ben Wright knuser Steffen Iversen og Arason I den duellen. Se på engelskmannen her, det ball går opp. Iversen kommer ut fra strek. Har ingen mulighet I duell med Ben Wright. Få et innbytte av Tom Nordli. Og dermed 1-1 I Kristiansand. Vi snakket om det. Sluttminuttene til start. Nok en gang. Og skal de klare å avgjøre det? Tom Nordli oppe og maner til dyst, både hos sine egne spillere og hos publikum. Akkurat nå så det Start som ser ut som det klart sterkeste lag. Hør på hjemmefansen, de vet hva som kommer. Her spiller VIF bra. Gashi kan skjære innenfor 16. Fin fint av Gashi. Skuddet blokkeres. God jobb av midtunnelien. Gashi vinner ballen tilbake, Berre på den bakste stolpen, men der også Marius Jonsen. Grinheim med et fantastisk sykkelspark som nære ned og duppe over Kenneth Høie. Elegant avslutning for Grinheim. Se den I reprise. De på brasiliansk vis, og det tilfeldigheter som avgjør. Se på den igjen. Marius Jonsen med en litt halvsvak klarering. Grinheim med et brassespark, og den ramler til ro. Heldigvis for Høie og Start opp på nettaket. Start har et soleklart grep om dette. Og skal de klare å avgjøre? Tre minutters tilleggstid ute. På den bakste stolpen. Overveler denne gangen. Arason kommer ut. Ballen løs, men Arason fanger den til slutt. Og dermed så skal vel
skjerven blåse dette av. Det 1-1 ved full tid I Kristiansand. Fin passning fra Dos Santos til Ichizaki som kan sette fart. Får en frispark der Ichizaki. Vi ser han veldig høyrebeint. Han vil helst ikke dra den ut mot venstrebeinet sitt. Han har ikke så langt sett denne spilleren fører ballen utover I banen. Litt overrasket over at Berri ikke blir flyttet over på venstre når Ichizaki kom inn på. Han kan spille der også. Frispark nå ved Grinheim. Det godt slått! Dermed den første ekstraomgangen over. Grindheim lagde målet på et frispark. Midtenlis første scoring I cupen, og hvilke sluttminutter vi kommer til å få her nå, Frode! Det Start som vil mest. Det de som har størst vilje til å avslutte dette her før straffesparkkonkurransen. Upresist av Berre. Setter Dos Santos I trøbbel. Ben Wright mot Muri. Lemper den inn I felt, og der kommer Strømstad! Åre Arason holder det skuddet! En fantastisk prestasjon av Arason! Jeg ferd med å kåre Fredre Strømstad til kanskje den aller beste på banen. Her kommer på tungt løp fra breisiden. Arason holder balansen og holder den avslutningen til Strømstad. Ser vi det bakfra. Klasseredning fra Arason. Lulu Mabisela kommer innpå. Her kommer frisparken fra Grinheim. Og så heter Tom Henning Håvi den I mål. Og dermed så vel dette her. Uttakbart I det lengste hjørnet. Her får Start dødball ved midtstreken. Vi vet hva det betyr. Det betyr at det gule kommer opp, og ballen bankes inn I feltet mot Marius Jonsen, som vinner I lufta. Og her da, så det vel skåring. Nei da! Berlin setter den over. Hvilken gigant mulighet. Dette her vil ingen ende ta. Marius Jonsen stiger det verste. Som en ørn får hette den ned I feltet til Berlin som får full treff. Men kommer ikke nok over ballen der Berlin til at den skal komme under tverlegger. Har på seg den berømte ryggsekken. Det var kanskje Starts siste mulighet. Vi på overtid. Lang ball fra Høie mot Wright. Muri sist på den. Og dermed hjørnespark skal vi få 3-3. Og står drøyt 8000 på. Kristiansand stadion I bøyrene. Tom Nordli vinker frem keeper Kenneth Høie, slik at han skal være den eneste igjen på startsalvel. Nei! Der kommer Høie og legger seg I returrommet. Hvilken dramatikk! Valencia! Og så handler ballen hos Ichizaki. Og Høie tar den lange turen tilbake til egen kasse. Skal Ichizaki prøve et langskudd? Nei, der Høie på plass igjen. Fornuftig av Ichizaki ikke gjør det. Da hadde de tatt ballen eventuelt. Velger heller å gå ned mot hjørneflagget. Skjerven ser på klokka, og der så blåser han I fløyta. Kjetil Rekdal blir ellevill av glede. Vi har sett en cup-thriller av de helt sjeldne. 1-1 etter ordinær tid. 3-2 til Vålerenga etter ekstraomganger. Kommentar, Frode? Ja, det kommentaren var helt overflødig, og det helt uinteressant om det rettferdig. Start var kanskje best totalt sett, men Hvor surt det å tape når dere på en måte det førende laget I ferd med å snu kampen? Ja, det jævlig surt, for å si det mildt. Så
Vi hadde sjanser nok til å vinne, men dessverre så gjorde vi ikke det i dag. Føler du at dere likevel har vist at dere et topplag og tabelltiden i tippeligaen vær i? Ja, det føler jeg. Hvem vil du ha i neste runde i cupen? Nei, det spiller ingen rolle. Når vi har slått Start, så kan vi slå hvem som helst. Kampen vi har spilt mot Vålerenga har jo på en måte vært, ifølge Nils Johan Sem, også ganske internasjonalt tempo over. Altså 1-1 borte på Ullevål var en bra kamp. 3-2 tapte vi hjemme etter ekstraomganger, og da var vi jo voldsomt gode, men da mener jeg at dette er en av de bedre kampene vi har gjort, ved siden av 1-1 mot Lyon. Cupfinaledrømmen 2005 rakner, men Start forlater turneringen med hodet høyt hevet. Vålerenga ryker ut av cupen mot Lillestrøm i semifinalen, og kongepokalen havner til slutt i Molde. Etter det marginale cuptapet i Kristiansand konsentrerer Start seg fullt og helt om å vinne kamper på tabelltoppen i tippeligaen. Det lukter fortsatt gull på Sørlandet.